Tror du på Gud? And the winner is Miriam Hanna. Det fantastisk at du her, så vi kan samle sånn i den hellige ånd. Jeg blir så glad. Det VM snart og sånn. Ja. Sju VM-gull er hun. I was looking for Jesus. Du har fått alle kortene. Du må spille det riktig, sant? Han har noe helt eget planlagt for deg. Jeg tenker at jeg blir straffet for at jeg ikke lever bra nok. Fyller hjertet mitt med Jesus. Jeg lurer på om djevelens verk er i gang med å få deg ut av fokuset fra Jesus. Du må jo få drivet ut han igjen. Jeg har så veldig lyst til at du skal være med meg på gudstjeneste i kirken min. Det holder ikke bare tro, Miriam, sant? Du må leve da. Veldig velkommen, altså. Du må bare passe på å være like vakker på innsiden som du er på utsiden, sant? Og vi vet hvordan det vil gå med dem som ikke følger Jesus. Jeg er med Jesus! Jeg er med Jesus! Tror du på Gud? I need to remember how it was to feel alive.